Det jo litt annerledes dager nå for, for oss alle. Det preger jo oss alle, det som det som skjer nå med viruset og alt sammen. Så ser det ulikt ut for oss. Litt ulikt for oss på hvilken måte. Uansett hvordan dette treffer oss da, så har det vært oppmuntrende for meg å tenke over et vers jeg har lest i Bibelen om at vi har tilgjengelig fullkommen glede i Guds nærhet. Johannes 15:11. Så nå skal vi synge Alt for Jesu fot jeg legger. Yeah.
Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår Far, og vår Herre Jesus Kristus. Amen. Velkommen til denne digitale gudstjenesten, som vil være i en litt enklere form. Denne søndagen skulle det opprinnelig være konfirmasjonsgudstjeneste. Den er på grunn av situasjonen flyttet til slutten av august og begynnelsen av september. Men konfirmantene gleder seg å ha forventninger om i hvert fall den stunden de skal få være sammen. Og derfor så vil jeg oppfordre oss til å være med og be for konfirmantene og foreldre og familiene, at Gud er med dem og velsigner dem. Vi opplever i samfunnet vårt at vi nærmest er spredt som et puslespill som er klar til å bli satt sammen. Vi er spredt. Kommunikasjonen er kanskje der, men den tilstedeværelsen, relasjonene som vi tidligere hadde med så mange, den er blitt borte. Og det gjør noe med oss. Den utfordrer oss. Jesus sier, i det han hadde vasket disiplene sine føtter, så er det at han sier: «Et nytt bud gir jeg dere. Som jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre.» Som jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Ved dette skal alle forstå at dere er mine disipler, og at dere har kjærlighet til hverandre. Jesus er tydelig på at, ja, den enkelte av oss har en viktig funksjon. Du er viktig for noen andre, og andre er viktige for deg. La oss be. Ja, hellige Gud, himmelske Far, vi takker deg for at du er vår gode Far, som har omsorg for oss til alle tider, i møte med alle ting som skjer oss. Takk for at du er trofast. Herre Jesus, takk for at du er med alle dager inn til verdens ende. Takk, Jesus, for at du har sagt at hvor to eller tre er samlet i ditt navn, der er du midt iblant oss. Herre, så er vi kommet nå, og vi er sammen for å lytte til ditt ord, for å gi deg ære. Og med et ønske om at du skal berøre våre hjerter og våre tanker og våre liv, så at vi kan få lov til å leve livene våre til din ære. Velsign du, Herre, konfirmantene i den tida de har igjen frem til konfirmasjonsgudstjeneste og konfirmasjonsfesten. Vær med familiene deres, at du velsigner dem alle med kraft og med glede og forventning, at de kan få lov til å kjenne din gode omsorg gjennom alle ting. Amen. Jesus sa til disiplene: «Et nytt bud gir jeg dere.» Det er noe med det kollektive, fellesskapsopplevelsen Jesus også har i fokus. Han vet at det å kunne tilhøre noe, og det å være sammen flere, det er en styrke. Det er ikke like lett alltid å stå alene og elske, kanskje, og ha omsorg for mennesker rundt seg. Men når man kan kjenne at man har noen å støtte seg til, så kan det være bra. Og menighetsfellesskapet er også en sånn bit. Du er på en måte Guds fargeklatt, og han har omsorg og kjærlighet for deg, og han ønsker at du og jeg, vi skal få lov til oss å leve ut dette. La oss be den bønn Jesus lærte disiplene, og som vi ber. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde,
For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. I dag hadde jeg lyst til å snakke litt om fellesskapet. For vi er jo nærmest som disiplene opplevde det. Etter Jesu oppstandelse, men også hans himmelfart, så er det at disiplene, de ble spredt. Mange grunner til det, og en av grunnene var forfølgelse, og den opplever ikke vi her i vårt land sånn. Men mange Jesu etterfølgere opplever det andre steder i verden. De blir spredt, og de kan oppleve en ensomhet midt i alt. Men de er aldri alene, nettopp fordi Jesus sa at han er med. Nå kan vi oppleve og kjenne på noe av det å være spredt. Det er mange av dere som lengter etter menighetsfellesskapet, det å kunne komme til gudstjeneste i fellesskap, det å kunne være på formiddagstreff, eller på søndagsskolen ikke minst, det å kunne være og møtes som familier. Ja, dere, jeg lengter etter den dagen hvor vi kan samles i kirken, men at jeg kan se og at jeg kan høre, at en kan på en måte gi hverandre et håndtrykk. Og jeg tror det kommer en tid hvor det vil være mange lange håndtrykk. Det vil være en tid der fremme hvor vi skal få lov til å gi hverandre en god klem. Det skal være en tid hvor vi kan oppleve at det er unger, barn og ungdommer som er ute på gresset. Kanskje de spiller volleyball, kanskje de er ute og sparker fotball, kanskje de kjører med fjernstyrte biler, hva det måtte være. Kommer sammen og kjenner gleden. Jeg lengter etter å kunne høre, akkurat som jeg gjør ved skolen tidvis, at ungene skriker og hoier, og at en ser at de leker. Så lengter jeg at det skal være noe som skjer i kirken her også. Lengter at vi kan få lov til å møtes i en større gruppe i hjemmene og i kirken. At vi skal kunne bli samlet. At vi skal få lov til å knytte relasjoner på nytt igjen. Og vi må kanskje øve oss opp i dette. Det går ikke ved å skru på en bryter kanskje. For det er så mange ting som vi har fått innøvd nå, som vi må forholde oss til når vi møtes igjen. Jeg har lyst til også, ja, det her er to karer, og den ene av dem, ser dere, han ble journalisters og mediers yndling ganske tidlig. Januar-februar måned var det vel at det var verdensmesterskapet i håndball for herrer. Nå skal ikke jeg snakke mye om idrett og håndballen, selv om det er spennende. Men Thierry, denne store karen her, han var populær. Han var god på banen. Og det var mange som ville intervjue han. Og så er det at noe han sier, ja, jeg elsker denne anerkjennelsen jeg får, ved at folk vil snakke med meg, intervjue meg. Og så kommer uttalelsen. For når de snakker om meg, ja, da snakker de om Kongo. Snakker de om meg, snakker de om... Man tror om dem, hvis noen skulle snakke om meg, snakker de da om Rolsøy, i og med at jeg bor der nå? Snakker de om Rekkestad, eller snakker de om frikirken på Greåker da, eller... Eller kanskje viktigere, snakker de om Jesus? Nettopp fordi at jeg ønsker, og jeg tror at jeg kan få være en Jesu disippel, fordi jeg tror på Jesus. Hva som skjedde i påske, at han døde, så gjelder det meg. Når Jesus tok på seg verdens skyld, og synd og skam, så var det mitt han bar på korset. Når han står opp av graven, så gjør han det for meg, med tanke på at jeg skal få lov til å leve evig. Snakker de om meg,
snakker de om. Vet du, den setningen, den utfordrer meg. Og hva er det jeg gjenspeiler? Dette er en medspiller som han Thierry har. Han kaller ham for bror. Flott! Ja, det er så bra. Og når de da hadde ble intervjuet, så snakket de om landet sitt. De snakket om mulighetene. Denne gaven at de fikk representere Kongo i det å spille håndball. At de snakket om familiene sine. Ja, de gode tingene visste at det var utfordrende ting i landet. Utfordrende ting som landet står overfor. Men allikevel den varmen og den kjærligheten og omsorgen til sine egne også, den utfordrer. Den utfordrer meg. For hva med meg også, og hva med oss, nå når vi som menighet og som troende, Jesu etterfølgere, har vært så spredt? Vi har ikke hverken kunnet samles i kirken til det vanlige som har vært, heller ikke hjemmene, sånn som vi gjorde. Og så skal dette på sikt begynne å bygge seg til igjen. Og ting vil kanskje bli annerledes og være annerledes i fremtiden. Men allikevel så handler det om at jeg må få fokuset bort ifra meg og mine ønsker absolutt. Til det å tenke og ta vare på det Jesus sa. Et nytt bud gir jeg dere. Som jeg har elsket dere, det inkluderer deg. Men så er det også det kollektive fellesskapet. Han elsker dere, oss. Og på samme måte som han har elsket oss, skal vi elske hverandre og menneskene som vi møter i vår hverdag. Det utfordrer, ikke sant vel? Peter, som opplevde å skuffe sin beste venn Jesus i påsken. Han har fått oppleve å bli tatt imot og ønsket velkommen hjem igjen. Og når han skriver i 1. Peters brev 2, så skriver han til en menighet, til de troende, så sier han, men dere, ja han, skriver, dere er en utvalgt slekt, et kongelig presteskap, et hellig folk, et folk som Gud har vunnet for at dere skal forkynne hans storverk, han som kalte dere fra mørket og inn i sitt underfulle lys. Dere som før ikke var et folk, er nå Guds folk. Dere som før ikke fant barmhjertighet, har nå funnet barmhjertighet. Peter tar Jesu ord om fellesskapet og løfter det opp igjen og gir det videre. Og han poengterer at dere er en utvalgt slekt. Dere er et kongelig presteskap. Det betyr at vi alle kan få lov til å ha det nære fellesskapet med Gud, vår far. Nettopp på grunn av Jesus. Et hellig folk, det betyr at det er et annerledes folk. Ja, det utfordrer det også, kan jeg kjenne, og det tenker jeg du også vil kunne kjenne. For hvor annerledes er jeg? Til den som har sagt det jeg ikke ønsker å tro. Hva betyr troa på Jesus for deg? Men dette har Gud gjort gjennom Jesus, for at vi skal forkynne om Jesus storverk. Det at nettopp i Jesu død og oppstandelse så er det åpen favn for Gud. Kalt oss inn i sitt underfylle lys. Vi er nå et folk. Det er jo som Thierry fra Kongo. Han var en representant for landet sitt, for Kongo. For familiene der. Alt det som var så bra. Og så er det med deg og meg også. Vi kan oppleve at vi kan være spredt, men allikevel så hører vi sammen. Allikevel så er du utrustet med gaver
så du skal få lov til å tjene Gud med dem. Og så er det så viktig med fellesskapet, dere. Og på en eller annen måte så vil det i fremover kunne være at vi vil kunne møtes, kanskje i mindre grupper, og så vil det gjenåpnes i samfunnet vårt. Hvor mye av gangen som det vil skje, det vet vi ikke enda, men det vil komme. Men vi skal ha håp gjennom den tålmodighet og trøst som skriftene gir. Paulus skriver til menigheten i Rom om dette. Ja, for hvem av oss er det ikke som kan kjenne på at nå er vi så slitne? Og det er noen som snakker om det digitale. Ja, alle de her digitale gudstjenestene, eller de her samlingene som vi vet ungdommene har hatt, og også noen voksne, ikke sant? Vi blir så lei. Vi savner det her menneske møtet med hud på, hvor vi kan se hverandre, og se kroppsspråket og holdningen, og det ordentlige, ekte ansiktsuttrykket, ikke sant? Og, ja. Men vi skal ha håp gjennom den tålmodighet og trøst som skriftene gir, Guds ord. Gud, han taler til deg og til meg, til oss mennesker, gjennom sitt ord. Og vi skal få lov til å ta imot det. Jesus sier at det er brød, at vi skal få lov å spise det. Så er vi der. Til dels fortsatt spredt, dere. Vi får kjenne noe av det som mange kristne opplever rundt omkring i verden. Vi opplever noe av det her som de første disiplene og apostlene opplevde. Den her usikkerheten, hva er det som skjer? Og de fikk jo også høre av Jesus: dere skal vente, og dere skal få kraft. Og det handler om at vi venter, at vi ber Gud styrke oss, styrke våre landsledere, styrke helsearbeidere, lærere og mennesker i næringslivet som opplever at liv og arbeid kan være så tungt og vanskelig. Vi som hans folk skal være med på å forkynne om hans storverk, og være med på å løfte og be om fred i landet vårt. Fellesskapstanken, den må vi begynne oss å gi næring, dere. At alt, når vi kommer sammen igjen, skal være som det en gang var. Nei, det er ikke sikkert. Men la oss da være der og lytte til Guds stemme, hvordan han vil lede oss som menighet og som enkelttroende Jesu etterfølgere. Vi skal nå bekjenne vår hellige tro. Vi gjør det med et vi. Hver trosartikkel som vi nå proklamerer, selv om vi sitter på hvert vårt sted, noen alene, noen flere, så la oss nå se for at nå er vi et fellesskap. Du er ikke alene, men du er sammen med mange som tror. Og så skal vi få lov til å si: vi tror på Gud Fader. Vi tror på Jesus Kristus. Vi tror på Den hellige ånd. La oss sammen bekjenne vår hellige tro. Vi tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Vi tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved Den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontus Pilatus, korsfestet, død og begravet,
for ned til dødsriket, stå opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Vi tror på den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Det finnes en plass for deg. Er det at du ikke har vært en del av Guds familie, Guds, det å kalle deg en kristen, men hvor du ønsker det, ja, da kan du få lov til å ta imot han nå. Du kan ganske enkelt, som vi ba i bønnen innledningsvis også, vår far, tilgi meg, Gud, min synd, for Jesus skyld. Jeg tror på deg, Jesus, at du døde for meg. Hjelp meg å følge deg. Og så vil den hellige ånd også ta plass i ditt liv når du tror. Og så vil jeg oppfordre deg til å fortsatt følge med, enten det er digitale sendinger rundt omkring. Men når det begynner å åpnes opp igjen, til å søke det kristne fellesskapet, en menighet, et eller annet sted. Og så er du også velkommen hit, skal du vite. Det er en plass for deg, for oss. Og så vil Gud ved å knytte oss sammen, og knytte oss tett sammen med seg, skape et bilde som han vet hvordan skal være. Men det er bare om å gjøre at vi er på plass. Måtte håpets Gud fylle dere med all glede og fred i troen, så dere kan bli rike på håp ved den hellige ånds kraft. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred, fred. Amen. Take.
i hvem jeg i deg.